En liten råkatt. Hva er det her da? E36'en? Ja. Det er en jobb jeg gjorde fra race-ingeniøren, Jonathan Edwards. Ja. Den har jeg hatt 200 timer med rust på. Såpass, ja. Så har jeg tilpasset det baki, og skiftet bagasjen skal gjøre, skiftet gulvseksjoner, kanaler. Får se om vi finner GTR'en da, om den står oppe her inne. Ja. Så nå er det foran bilen i dele. Bilopphøkker gjerne. Ja, ja. Det var den gangen GTR da. Supranto hente. Litt sånn lett modifisering. Og den skal bli ferdig til helga. Isbilen. Gammel GTR. Det ser han ut. Den var jo heil også. Ja da. Turnkey. Ja. Eller turn wheel. Turn wheel, ja. Første kjøretur med GTR'en. Jeg håper bare at presenningen holder seg på plass. Jeg har nok prøvd å stroppe den ned så godt jeg klarer. Da får den suset seg hjemover da. 8-9 timer. Morgen, morgen. Ja, det ble en stopp. Hva skal jeg si? Jeg skulle kjøre bort til den der elgen. Som er mellom Elverum og Oppdal. Men jeg stoppet på rasteplass rett før. Åh, jeg kan ikke lese to i dag, så jeg ble trøtt. Får du kjøre? Det er trekt, det er dårlig brukt. Da har vi endelig fått GTR'en inn i garasjen igjen. Så nå er det bare å demontere røra med foran og radiator og litt forskjellig kjaps. Innvendig, ta oss og få matta ned. Gjør den klar til stilet coating. Det blir stilet coating innvendig under motorrom, bagasjerom. Nei, det er bare å hive seg ut og jobbe da. BMW'en må bytte radiatorslanger, for de lærte både tur-retur. Må sveise intercooleren. Nye sprukket. Og så setter jeg girstangen igjen. Nei, herregud, setter jeg girkassa. Og girstangen selvfølgelig. Så blir det G-straff. Nå har jeg jo BMW da, for en gang skyld. Så den mannen jeg nesten prøver å gi meg med da, har aldri vært på G-straff. Det har aldri passet. Jeg har vært på jobb og opptatt med andre ting. Men nå må man ta seg en tur.